Det dette alle snakker om når de snakker om fremtidens arbeidsliv. Roboter, automatisering, kunstig intelligens. Maskiner som overtar jobbene våre. Men ett spørsmål hvordan fremtidens arbeidsliv kommer til å bli. Et annet spørsmål hvordan vi ønsker at fremtidens arbeidsliv skal være. Mye av diskusjonen handler om bærekraft, mangfold og inkludering. Hva tenker dere på når dere hører begrepet bærekraftig arbeid? Hva skal vi få lov å begynne med? Ja, altså det jo bærekraftig jo et uttrykk man hører hele tiden, for det betyr jo at det skal være sosialt positivt utvikling, og det skal være økonomisk, og det skal være tanke om klima og miljø. Men jeg vet ikke, jeg tenker kanskje ikke så mye, jeg tenker på at det et fagbegrep, selv om jeg synes det veldig viktige verdier. Jeg synes det høres så stort ut, jeg. Det sånn når folk spør, kan du jobbe med bærekraftig? Så tenker jeg, nei, det høres så svært ut. For jeg vet ikke hva det betyr. Bærekraft et omstridt begrep. Likevel regnes det som en sentral endringskraft som vil påvirke hvordan vi jobber. Fremtidens arbeidsliv trenger ikke bare å handle om data og teknologi. Det kan også handle om nærhet til naturen. I dag skal jeg møte en som har klart å lage en arbeidsplass ut fra ressurser fra nærområdet. Det var utrolig fin. Hallo? Hei. Mari, hyggelig. Gunnar heter jeg. Så hyggelig. Velkommen til Røyland gård. Tusen takk. Ja. Nå står vi med den gamle låven. Så jeg har lyst til å invitere deg inn og se litt på hva vi driver med. Ja, gjerne. Ja. Nå kommer vi jo rett inn i selskapslokalet vårt. Det her alle produktene dere lager? Ja, så her det en serie her med masse, vi har valgt for middagstilbehørserie. Tyttebærsalt, det jo veldig originale ideer da. Tyttebærsalt, det kommer av et produkt, vi har en kreklinggelé, og der safter vi tyttebæret. Så i stedet for å kalle det for avfallsprodukt, det som blir igjen, så kaller vi for restprodukt. Så tar vi da de safta tyttebærene og tørker de, og så har vi de i salt. Min far han sa alltid at eier du en gård, så eier du en mulighet. Og jeg føler jo på mange måter at vi har gått litt om gründerskolen da, her. Og det jo ikke noe sånn 8-4 akkurat. Det det ikke når du driver sånn som oss. Jeg tenkte nå kan du bli med inn og se litt på produksjonen nå, det som vi holder på med nå. Ekteparet startet i det små med 15 liters kokegryter og håndsleiv, men har etter hvert utvidet med produksjonslinje i låven, og til sammen 4 årsverk. Ok, så tidligere så gjorde dere alt for hånd? Ja, så da skrudde vi på 1500 glass for hånd. Og da ble man jo litt i håndleddet, så det klarte man ikke flere dager etter hverandre. Men alt det som skjer i gryta, det helt likt som før. Det som blir liksom jobben nå i dag, det å øve seg på å få på de her på toppen. Ideen ikke bare å høste av naturens uutnyttede ressurser, men også å bevare et levende bygdesamfunn, der unge mennesker kan jobbe og bo. Vi bor jo her, midt ute i skogen. Det ingen andre arbeidsplasser. Så det å lage sin egen arbeidsplass, det både veldig sånn sterkt at man har lyst til å liksom skape. Ikke bare for seg selv, men egentlig også for bygda. Også i annen produksjon presser kunnskapen om arbeidets påvirkning på naturen frem et behov for ny kompetanse. Jeg tror alle verdikjeder kommer til å endre seg veldig dramatisk, ikke minst fordi at vi trenger sirkulære verdistrømmer, og at vi må bruke ting som allerede finnes, og ikke bruke jordas ressurser en gang og så kaste det. Fokuset på bærekraft vil endre spillereglene i arbeidslivet. Verden i endring. Vi nødt til å forholde oss til mye større grad gjenbruk. Vi må bespare, og vi gjør mye tiltak selv. Vi prøver å gjøre aluminiumsprofilene lettere. Så tror vi også på å legge til rette for mer gjenbruk, ta tilbake produkter, reparere, og sørge for at vi en
en del av den sirkulære økonomien for fremtiden. Det finnes en annen sentral tendens i verdenssamfunnet som vil endre arbeidslivet. Migrasjon. It's very hard to predict how migration will develop. But the thing is, what we're doing now is we're creating barriers, we're creating walls in Europe. But those that then come to Europe, they're not really in the right mindset. They're escaping something and they're not adapted to our work situation. If we want migration to succeed, then we have to be able to talk to those people that want to come to us. Only in that way will we have successful migration. I et fremtidig arbeidsliv må vi også kunne utnytte fordelene ved et kulturelt mangfold. Toleranse blir viktig. People have the saying that treat people like you want to be treated, but it's not always the case. It's always treat people like how the people like to be treated. So take their perspective. Alle vil trenge høyere utdanning. Ja, men jeg tror det markedet jo nå veldig på det at man må ha en master eller en bachelor for å få mange oppgaver. Og så føler jeg det ofte de jobbene som man ikke trenger høyere utdanning for, som forsvinner. Og også de jobbene hvor man trenger høyere utdanning, de blir jo bare vanskeligere og vanskeligere. Det finnes ulike prognoser på hvor mange oppgaver som vil bli overflødige i fremtiden. Selv om de høyeste anslagene avskrives som for dramatiske, det enighet om at skjerpede krav til kunnskap og ferdigheter vil føre til økt ulikhet og polarisering i samfunnet. There are both losers and winners of technology. So I think we need to focus on making the creation of new jobs also accessible for both the people that have lost their jobs and for new entrants to the labor market. Hallo! Hva det du gjør nå? Akkurat nå så holder jeg på å ta en prøve. For når vi sender ut container med ferdig produkt, så må vi ha analyse og ta prøve på hele containeren for å sjekke at alt sammen i orden. Hvordan det du har havnet her da? Jeg droppet ut av skolen, så fikk jeg da tilbud om en sommerjobb her. Ja? Av en rådgiver på Kvadraturen. Og så hadde de jo startet et prosjekt da, som de kaller for Ungstart. Så da gikk jeg under det prosjektet og fikk lærekontrakt i april. Ulike former for tiltak med opplæring, videreutdanning og tilrettelegging vil gjøre det mulig for flere å delta i arbeidslivet. Det vil bli knapphet på ressurser og kompetanse i tida som kommer. Så de bedriftene som evner å tenke litt annerledes og ta et ansvar i å kvalifisere den arbeidskraften de trenger, og de vil stå bedre rustet for fremtiden. For vi trenger at alle med. Kan prøve? Ja, du kan ta den i dag. Ja. Fremtidens arbeidsliv kan handle om å gi hverandre en ekstra sjanse. Hvordan var det å komme hit etter å ha droppet ut av videregående? Det var veldig greit. Jeg tenkte egentlig at jeg skulle få masse sånn fordommer, og at folk skulle være for smarte, men jeg passer rett inn. Men hva spekk på akkurat den blandingen? Hva innenfor? Over 9. Over 9? Mm. Jeg synes vi har så mange gode eksempler på unge mennesker som utvikler seg veldig positivt og blir knallflinke i det de gjør. Så om ikke de har gått hele tiden på skole, så får de praksis her, og så får de teoretisk opplæring, og de blir veldig flinke. Hvorfor mener du det viktig at bedrifter inkluderer de som faktisk utenfor arbeidslivet? Vi en stor bedrift i Elkem, og vi har et samfunnsansvar. Du har nå fått en ny sjanse. Tenker du at det blir viktig i det fremtidige arbeidslivet? Det gjør jeg, for jeg tenker at i fremtiden så vil det bare være vanskeligere og vanskeligere for oss unge som ikke helt skolegangen funker for, å få en jobb. Så jeg synes det er veldig bra da, at Elkem har strukket ut armene og sagt her må vi gjøre en endring. Vi starter et prosjekt der de som ikke passer inn i skole, heller kan få lov til å jobbe hos oss. Så det synes jeg er veldig bra. Det utrolig viktig å klare å hente inn de som faller utenfor arbeid og skole, for skole ikke for alle, men det fortsatt utrolig viktig, både for samfunnet og for enkeltpersonen, å kunne komme i jobb og føle at man gjør noe nyttig i hverdagen sin. 1, 2, 3.
sant?